listening on. Go ahead, Commander. Det er aldri noe. Det har ikke vært noe marked her for det å gjøre det så stort som det er blitt I utlandet. Det nesten like mange spiller Starcraft I Korea, så det folk som bor I Norge. Där var Kaga där jag sa. Så odiet. Förra det till förra gången odiet det till Kekipsu. Kaga TV så det högsta seertalet av alla ting I sin historia. Det är alltså den största sporten I den tiden. Ah, Fredrik Astervold. Så när jag fick spela så var det bara på grund av att det var väldigt grymt. Och kunna spela mot andra då. Så nå etter hvert det blitt fortsatt fordi at det satt penger I det. Det begynte vel som en lek, og så det blitt veldig alvorlig. Mer alvorlig enn hva vi har trodd. Å kunne tjene penger på å sitte og spille, det jo veldig rart, synes jeg, sant? Det nettopp 8000 kroner rikere på 2 timer, så det var ganske greit. 4000 timer. Dette var altså en turnering der 256 spillere var med. Og vi spilte I puljer frem til det var 1 igjen. Og nå vant jeg nettopp finalen. 5-3. Hvordan føles det? Herlig. Starcraft et strategispill på PC, der målet ditt å vinne herredømme over en planet som ute I verdensrommet. Det tre raser som kjemper om herredømme på denne planeten, og de har sine spesielle egenskaper og sine spesielle enheter som skal brukes på best mulig måte for å vinne fram. Hvert spill starter med at du får utdelt en hovedbygning og 4 arbeidere som skal samle ressurser. De ressursene du samler I starten av spillet brukes til å bygge bygninger, og disse bygningene brukes til å produsere enheter. Målet da å bygge de riktige enhetene for å være mest mulig effektiv I slag. For å vinne et spill I Starcraft så hovedregel å utslette motstanderen sine bygninger. Men som oftest så bare vet begge når spillet over, og han som har tapt bare gir seg. Du bør ikke vite med de der pengene, folk. Reiser alene. Telefonnummeret til moren. Hva gleder du deg mest til denne? Det blir jo det at jeg skal møte alle folkene nå. Det blir det spennende. Det jo veldig mange som kjenner han den hos kommer. Den maksimale oppturen, det ville jo vært å vinne konkurransen. Men det så usannsynlig at jeg ikke har tenkt på det. Det skal så mye til å vinne en sånn turnering at du trenger veldig mye flaks. Og det tviler jeg på at jeg har. Det stedet du starter når du begynner et spill, det blir til din hovedbase. Etter som spillet utvikler seg, så har du en del andre baser som også må forsvares, men dette den basen der du har dine viktigste bygninger og
Hvis den dør, så du ferdig. Når du begynner å spille I Starcraft, så kartet mørkelagt. Du må sende ut en speider for å finne ut hvor motstanderen og eventuelt hvor andre baser som du kan utvide til. Hovedgrunnen til at det så viktig å sende ut en speider, da, det for å finne ut hva motstanderen din bygger og kunne bygge de enhetene som fungerer best mot det. Ja, vi kan bare gå tilbake litt da. Kan nesten ikke være... Jeg vet ikke hvor vi skal gå nå. Is there a game room in this building? Det der den største turneringen nesten hele Korea. Den foregår her, KPGL. Det litt større enn jeg noensinne har satt. Det var helt synssykt. Det var helt synssykt. Jeg fatter ikke. I'm Miguel Bombach. I'm from El Paso, Texas, United States of America, and I reside in Korea playing games for money. Slayer? Oh, hi. Are you main on? Yeah. Using my computer. Yeah, they said it was okay, so I just used it. If you're very good and you win every single tournament down here, you can earn couple hundred thousand dollars. This is where I slept last night. If you're winning and then you start losing, then the sponsors will lose interest. But if you're at the period of winning a few tournaments in a row, you get a lot of money for doing nothing, which is what attracts a lot of people, money for nothing. I would not recommend this to anybody as a career to be a pro gamer, but to do this for a few months or at most a year, it's quite fun. Starcraft is known by 70 to 80% of the population, including my grandmother. It's actually big enough to have a 24-hour broadcasting station on its own. A lot of people ask me, why would you say Starcraft was so popular in Korea? It's a lot of things, actually. The game is not, doesn't have the best graphics, but StarCraft is something that you can actually involve yourself in, watch the people playing it, and apply those skills to your own game. Receiving headquarters. Jeg tror StarCraft har blitt så populært på grunn av det er rett og slett det mest geniale og komplekse spillet som på markedet for tiden. En av de grunnene til at jeg gidder å bruke tid med på dette spillet, at man kan spille over internett mot folk fra hele verden, som man blir kjent med og kan snakke med om andre ting, I tillegg til å spille med. Det blir nesten som å sitte I en fornøyelsespark eller noe sånt med venner, og så av og til kunne jeg, for mesteparten, bare sitte og snakke, og av og til kunne gå og hoppe på en karusell eller noe sånt.
altså søndag morgen, og vi på Coax Mall. Det det stedet vi skal spille. Om et par timer nå så begynner finalekampene. Og for halvparten som du ser her, kommer antagelig til å være ute nå etter første runde. Out of a pool of 170,000 players, the final 128 that make it to the men's singles finals are the best of the best all over the world. Dette kanskje den vanskeligste runden? Nei, det kan godt hende. Fordi at alle nervøse og vet ikke helt hva de skal gjøre og alt det der. Jeg har skjønt alvor i dette med Fredrik. Så synes jeg ikke det forkastelig, nei. Det gjør jeg ikke. For han vet å utnytte de sjansene han har, at ikke han nå kaster vekk skolegang og masse sånne ting som kommer i første rekke siden han så ung. Welcome in the second round. Det gikk veldig flott. Altså, allerede etter fem minutter så hadde jeg liksom veldig overtak, og jeg skjønte at jeg kom til å vinne allerede da. For han kunne liksom aldri, han kunne aldri angripe meg, for jeg hadde liksom 10 ganger mer enn han hele tiden. Så det var bare slutt ikke han ut og droppet hele tiden, men det ikke problem å stoppe. Nå skal jeg spille om et par minutter. Alltså på en minut går nu. My name is Yun Jong Min and I'm managing some pro team and I have 14 players by pro gamers. And also I have the world champion of Starcraft. His name is Guillaume Petri. My opinion is Slayer didn't have any career for pro gaming in Korea, so I can't give him so much salary. So I just think of I can get him to American school in Korea, international. That cost too much, and I can give him like $20,000, $30,000 like that. My best player, Guillaume Petri, he costs Slayer is the best. Når du reiser rundt og spiller turneringer i mange forskjellige land, så er det ofte veldig viktig å ha den rytmen du har hjemme i dine kjente omgivelser med ditt eget tastatur, din egen mus og så videre. Og det er derfor de fleste tar med seg både eget tastatur og mus, selv om det er mus som har størst betydning. Hvis noen hadde kommet til meg og skulle forandre mitt oppsett rett før en kamp som var verdt masse penger, så tror jeg hadde blitt helt satt ut mentalt og hadde ikke kunnet spille like bra og eventuelt tapt på grunn av det. I tried to install Logitech mouse. It wouldn't install because this is millennium version of Windows.
Nei, altså, det var en annen versjon av Windows enn det som går an å bruke, så nei, musdriverne til. Så nå jeg nødt til å bytte maskin. Så han går an og vinner det hele. Hva tenker du da? Ja, da sier jeg god, for nå kan han sikre utdannelsen sin. Da får han satt penger I banken, og så har han da sikret utdannelsen at han slipper studielån som mange sliter med det, og alt dette her. He's the fastest player here. His hands are like... Jeg hadde sånne fire marines kommer med seks lenger, så akkurat når jeg kom, sette de ned mot rampen. Oi, ja, det stygt. Jeg trodde jeg skulle ta opp her. Jeg sliter litt med musen. Hvordan vil du si at du påvirket spillet ditt? Jeg blir litt treigere, så bommer jeg mer. Jeg bommer mye mer. Merkelig, liksom, når jeg kom opp I 800 penger av og til, for hver gang jeg skulle bygge noe, så bommet jeg. Det helt plagsomt. Actually, high school. Oskey. Oskey. It's a Norwegian tournament. Oh, Norwegian tournament. Our last name. Estervold. Estervold. Estervold? Estervold. Fredrik Astervold란 이 노르웨이 선수에 대한 궁금증이 참 많아지는데 어떤 선수입니까? 세 종족 다 잘한다고 그래요. 네. 자 이제 외국 선수. I'm so nervous. You should be. You just won like $5,000. That much? I'm really nervous. Huh? I'm really nervous. 125개국에 17만 2천 명이 넘는 선수들이 참가하여 세계 최대 규모를 자랑하는 블리자드 공식 스타크래프트 대회 KBK 스타크래프트 마스터스 2000 오늘 그렇군요 자 럴커가 지금 분주하게 움직이면서 프레드릭의 마린의 움직임을 계속해서 지금 봉쇄를 하고 있습니다. 자, 탱크가 나왔고요. 일단 마린은 뒤로 빼봅니다. 장일석 선수. 아, 지금 언더럴커를 생각하고 아, 있는데요. 아, 그렇군요. 장일석 선수 지금 오버로드 미리 대기시켜놓고서 거기에 럴커를 이용시켰습니다. 아, 지금 이 프레드릭 선수 굉장히 타격을 받을 수가 있겠는데요. 자, 결정적인 순간입니다. 자, 지금 마린과 메딕 정도밖에 없고 자, 럴커가 내렸습니다. 과연 럴커를 스캐닝할 수 있을지요. 자, 럴커가 내려서 자, 어디에 포로가 될지 포로가 어디에 될지 계속 깊숙하게 점점 럭커 그대로 맞기가 힘들어요 아, 자 도대체 몇 개 브랜드 모르겠습니다 자 포로 자, 자, 아, 네. 결국은 프레드릭 선수가 GG를 선언하고 맙니다 자 이렇게 해서 하수 럴커 프레드릭과 아이러브 스타 장일석 선수의 오늘 결승은 네, 이제 양 선수들의 모습이 보이고 있습니다. 이제 더 이상 피할 수 없는 3차전 준비를 했습니다. 프레드릭 선수 모습 보이고 있습니다. 아, 프레드릭 선수 무슨 생각을 저렇게 하고 있을까요? 자, 3차전 어떤 작전으로 임할지 작전 구생하고 있는 프레드릭 선수의 모습 보이고 있고요. 자, 2차전 아까 장일석 선수 또한 장일석 선수는 좀 장난을 치고 있네요. 나이가 어리죠? 네, 자, 두 선수 모두 네, 경기 장면 들어오고 있습니다. 자, 프레드릭 선수 3차전 역시 테란을 선택했는데 12시에 진지가 편성됐습니다. 네, 그렇죠. 2차전과 똑같군요. 네. 자, 이창수 선수 그리고 겉모습만 약간 보여지는 프레드릭 선수. 자, 분명히 어떻게 영향을 미치겠죠? 그렇죠. 아, 지금 언더럴커를 생각하고 아, 있는데요. 아, 그렇군요. 장일수 선수 지금 오버로드 미리 대기시켜놓고서 그렇죠. 거기에 럴커를 이용시켰습니다. 아, 지금 이... 프레드릭 선수 굉장히 타격을 받을 수가 있겠는데요. 결정적인 순간입니다. 자, 지금 마린과 메딕 정도밖에 없고 자, 럴커가 내렸습니다. 과연 럴커를 스캐닝할 수 있을지요. 자, 럴커가 내려서 자, 어디에 포로가 될지 포로가 어디에 될지 계속 깊숙하게 점점 진격해서 럴커가 포로가 됐습니다. 엄청난 타격인데요. 프레드릭. 아, 프레드릭 선수.
전혀 드랍을 예상치 못했어요 지금. 그랬습니다. 이제 뒤로 본질의 공격력을 빼면서 방어를 미네랄 대기라고 합니다만은 그게 또 미네랄만으로 되는 것이 아닙니다. 자, 그 의미가 상당한데 12시 이 프레딕 선수의 전진, 마린 메딕의 전지가 나옴으로써 이제 장군 멍군이 되느냐. 일단 지금 럴커나 위로 올라갔습니다만은 베스트리 바로 옆에 있습니다. 자, 이렇게 밖에 쓰는 무렵 자 럴커가 아 지금 스커지가 갔습니다만은 호위 부대에게 마우됐군요. 자, 맵을 조금 더 넓게 사용하기 위해서 이제 나오면서 장인석 선수를 몰아붙이기 시작하려 하고 있습니다. 천천히 오버로드가 이동을 하고 있고요. 삼스 하나. 자, 그리고 다시 한번 장인석 선수 두 마리의 오버로드를 상대편 프레드릭의 본진에 보냅니다. 그런데 대비를 철저히 하고 있는 상황이에요. 펑커와 터렛이 있어서 그렇습니다. 자, 일단 장인석 선수 드럼은 실패를 했고, 자, 맵 중앙을 장악하기 위한 대결. 자, 그대로 럴커가 상대편의 정중앙. 하지만 럴커 수가 급격히 줄어들고 있습니다. 아, 이렇게 되면 장인석 선수 위험해지는데 그 위에 뿌려지는 스캐닝 계속되는 탱크의 공격. 프레드릭 선수의 유닛 손실이 급했는데요. 네, 자, 두 선수 이번 공격에 여기 막 활성화되려던 참이었거든요. 그렇죠. 그리고 널커로 막아보려고 합니다. 들어갑니다. 아, 그리고 또 프레드는 6시를 또 잊지 않고 있군요. 저 6시가 어떤 마지막 자원줄이거든요. 이제 게임은 거의 기울어졌다고 볼 수가 있겠네요. 부서진 상황이죠. 네, 디펜스 매트릭스를 받고 있는 머린. 자, 널커를 하나 둘씩 파괴하겠습니다. 위에서는 사이언스. 아, 결국 GG 장인석 선수 경기를 포기하고 맙니다. 자, 이렇게 해서 KBK 스타크래프트 마스터드 2000년 두 번째 시즌 남자부 결승전. 결국 프레딕 선수가 장일석 선수를 게임스코어 2-1로 제치고 우승자가 되었습니다. Fortell oss hva som skjedde i finalen. Nei, det var helt sinnssykt. Altså, jeg lå under 1-1. Og så... jeg visste hva han kom til å gjøre siste gangen. Så det var ikke sånn en massiv tank mot det der løkegreiene. Altså. Jeg begynte å svette og var helt... Jeg begynte ikke å bli trøtt og begynte å gjespe og greier. Så det... Jeg forventet at jeg på å rykke ut av første runde. Bare et skikkelig idiotisk. Det gjorde jeg. Så dette her var jo kjempegøy. Hva setter du størst pris på? Er det spill, eller er det pengene du vinner? Ja, begge deler som strik. Selvfølgelig er pengene ganske viktige. Det er jo ganske mye. Så det var skikkelig gøy. Yeah, I want to come to tournaments, yeah, but I can't stay here for a long time. So. Okay, so it's gonna be great, I think. Yeah, we can talk some more after this is over. Yeah. So I think you can make some. Hallo, det meg. Her. Jeg har ikke så mye igjen på kortet, så jeg spurte det. Ja, jeg er KBK ferdig. Ja, jeg vant. Ja. Ja. 100 000 kroner. Jo. Takk. Jeg er klar over det jeg beklager. Men jeg er nødt til å gå nå. Jeg tar noe å spise også. Ok. Takk. Greit. Ha det.